Høyre vil skape pasientens helsetjeneste, og vi er godt i gang. Stadig flere pasienter blir behandlet, færre står i helsekø, og ventetidene er kortere. Norge har en god helsetjeneste, men på enkelte områder så kan vi forbedre oss. Regjeringen har gjennom 5 budsjett lagt til rette for en samlet aktivitetsvekst på 11,9%. Økning i all pasientbehandling på om lag 2%. Det er en større vekst enn den demografiske utviklingen tilsier. Pasientene har tidligere opplevd for lite forutsigbarhet, for lite valgfrihet og for lite tilpasning til sin situasjon og sine behov. Da vi overtok, var ventetidene for lange, og vi har redusert de og skal fortsette med det. Gjennomsnittlig ventetid var 58 dager i 4. tertial 2018. Vi har redusert ventetidene med 16 dager fra 2013 og er på god vei mot målet om å være under 50 dager innen 2021. Det hadde ikke skjedd uten solid innsats fra alle ansatte i helsetjenesten. Vi vet de har en utfordrende hverdag. Gode driftsrammer og bedre ledelse er nødvendig for å videreutvikle helsetjenesten sammen med de ansatte og for pasienter og pårørende. Norge er verdensledende innen akuttmedisin. Det er påkrevet i et langstrakt land. Men vi kan bli bedre til å hjelpe folk med å leve videre etter sykdom, skade og ulykker. Selv om en er ferdig behandlet, er man ikke alltid helt frisk. Det er viktig å ta på alvor de utfordringer pasienter og pårørende har etter en blir utskrevet, har gjennomgått kreftbehandling eller en operasjon. Rehabilitering og bedre samhandling er viktig. Like mye er støtte til pårørende. Arbeidet for pårørendes situasjon er viktig for denne regjeringen. Pårørende er en ressurs som ofte blir utnyttet feil. Å være pårørende til noen med kroniske lidelser eller omfattende omsorgsbehov kan gå ut over egen helse og livskvalitet. President, den største helseforskjellen i Norge er mellom de som sliter med rus og psykiatri og den øvrige befolkningen. Behandlingstilbudet til de som sliter med rus og psykiske lidelser har ikke vært godt nok. Vi er derfor opptatt av å fortsette opptrappingen til disse gruppene, både i kommunene, spesialisthelsetjenesten og ikke minst gjennom fritt behandlingsvalg. Fastlegeordningen har også utfordringer, og mange fastleger vurderer å slutte. Dette skjer samtidig som mange går av med pensjon. I tillegg er det en utfordring å rekruttere fastleger til mindre sentrale områder. Dette har preget helsedebatten de siste årene. Det er viktig for oss å trygge denne ordningen. Uten fastleger vil pasientene oppleve en vanskeligere hverdag, og sykehusene vil få større press. Det er derfor gledelig at vi nå kan legge uenigheten mellom fastlegerne og staten om normaltariffen bak oss. Partene er enige om at oppgavemengden har blitt for stor, og at pasientlistene må ned. Skal vi få til det, trengs det flere fastleger. Regjeringen har nå forpliktet seg til en sånn utvikling, og at nedgang i listelengde skal kompenseres økonomisk. Disse tiltakene vil bidra til at fastlegerne får mer tid til pasientene. Og det er gledelig at trepartssamarbeidet er reetablert, og det ser ut at diskusjonene der bærer frukter. Vi vil behandle flere pasienter og fortsette å redusere unødvendig venting for pasientene. Det er nødvendig for å skape pasientens helsetjeneste. Høyre vil redusere ventetiden ytterligere, men vil at den gjennomsnittlige ventetiden ikke skal være lenger enn 50 dager. Vi skal øke tilgjengelighet og kapasitet i helsetjenesten, samtidig som vi skal styrke kvaliteten i helse- og omsorgssektoren. En viktig oppgave for oss blir å fortsette arbeidet med opptrappingsplanen for rusfeltet, opptrappingsplanen for vold og overgrep, og ikke minst opptrappingsplanen for psykisk helse, som nå er under utarbeidelse. God psykisk helse er viktig for god livskvalitet. Derfor vil vi innføre pakkeforløp for psykisk helse for å gi en forutsigbar og raskere behandling. Høyre i regjering har innført pakkeforløp for kreft, som har vært en stor suksess. Nå skal dette utvides til å gjelde rus og psykiatri. Hverken Arbeiderpartiet eller Senterpartiet støtter regjeringens mål om pasientens helsetjeneste. Å skape pasientens helsetjeneste betyr å involvere pasienten som partner i utviklingen av tjenestene, og gi alle tilgang til likeverdige helsetjenester av god kvalitet. Hver enkelt pasient skal i møte med helsetjenesten oppleve respekt og åpenhet, slippe unødig ventetid, og ingen beslutninger om pasienten skal tas uten pasienten.